di prendere un po'. E infatti, dentro con un volantò, con un stigli di pomodoro, con il 3 volantò, l'infestino al sol, con il tipo, di brindare, con il mio... Pinta på Hansen. Camillo. Og da blir på t-shirt av Fredrik Olsson. Da er han det mest uøle bestand. Fredrik Kjærlighet, men ikke da var det på fjerde. Og vi har Fredrik Olsson. Tøffer. Men det er femte. Og Anne Berit Ulland. Har en 2-40 plass fra landsfinalen på Hønefoss. Har en 8 plass fra Hønefoss i løsten av mai. Og en 9 plass fra Høstmelta. Som gikk av stablet 31. august. Hønefoss har med seg 301. Som er Camilla Sandberg. Camilla Sandberg har en 35-plass fra landsfinalen. Og har en 16. plass fra Høstfelta, og en 19. plass fra landskampen på Mona. Alle venstre har en 19. plass fra damelandsfinalen, men vi får ta litt... Men det er over i posten her. Ulla, nå må du på plassen. Blir det liten kynskap å fremme. En rundt for igjen, ja. Og Camilla med knirkel i jobben her. Åh, hva er det? Hva er det? Kampetter i stedet der. Hva er det? Håndballen der. Og jeg står det der nede. Men der... Alle mer enn Ulla. Og så går vi inn rett på. Har litt problem med forskningen, men vi må opp til ringa. Og da er det pluss. Krim, Kristin. Han er alle pluss. Og bare en titulant i sin tempos. Da blir det en hit seier. Vi gratulerer med siste kroppestrekning i Anne Bekk Storup. Og like it, ha en bank til det.